Ok, dere. Da holder vi stille rundt. Ja. Jeg heter Sindre, jeg blir 24 år og jobber på Hotel Cæsar. Jeg jobber som lysassistent og kameraassistent. Jeg tok bachelor i England og utdannet filmfotograf. Jeg fikk den jobben her fordi jeg kom over en annonse på finn.no, hvor de lyste ut stillingen. Og jeg hadde akkurat kommet tilbake fra England og var litt nervøs på det med å få seg jobb og litt usikker på hvordan det skulle bli. Og her tilbudte det en stilling som varte i et helt år. Og det var veldig fristende da, i motsetning til frilans som det ofte er, hvor du kanskje jobber et par dager eller en uke i strekk. Så det å få fast jobb, det var noe jeg hadde veldig lyst til da. Det var faktisk Morgan som foreslo at jeg skulle komme inn her, ta toget inn hit og prøve å hilse på dem etter jeg hadde søkt. For å vise litt engasjement da. Og da hadde jeg flaks, og så møtte jeg på sjefen, som også het Sindre. Fikk vi håndhilst, og da fikk jeg traff en god tone. Og da fikk jeg et intervju da. Så ble jeg kalt inn på intervju et par uker senere. Og jeg hadde veldig lyst på den jobben her, for jeg visste at da fikk jeg muligheten til å også flytte inn til Oslo da, med å ha en fast stilling. Så jeg visste at det var mye som stod på spill, og jeg hadde veldig lyst på den jobben, og jeg hadde flaks, så jeg fikk den. Så nå har jeg jobbet her i ett år. En vanlig dag, da møter jeg opp 7:30, ser på dagsplanen, setter frem kameraene, kjører igjen i riktig studio, og der vi skal være. Plugger i lamper, lys, og så begynner produksjonen 8:00, halvtime etterpå. Og da filmer vi frem til 5:00, med en times pause midt på dagen. Og da tar vi i gjennomsnitt 12-14 scener hver dag. Min oppgave er jo kameraassistent og lysassistent, så alt som har med lyssetting av skuespillere og sette, eller hvis fotografene trenger assistanse med kameraene. For eksempel fokus, hvis det er en litt vanskelig fokuspull hvor de må kjøre mot skuespillerne mens de må ha panne og sånt, så kanskje jeg tar fokusen for dem. Noe som er nytt etter jeg har begynt her er at du ser at lampene henger i taket. Men det er noe nytt nå at jeg har begynt å ha litt lamper på gulvet også. Så da er det min oppgave å finne et sted hvor den kan stå, hvor den ikke blir filmet av noen av de tre kameraene. Og gir et innsidelys på skuespillerne, sånn at de ser litt finere ut. Eller hvis vi skal lage en ny dekk, for eksempel her er en dekk, der Unibor. Hvis de bygger jo og river de hele tiden. Så hvis de bygger nye, så er min jobb å feste lampene i taket og sånne ting da. Så det er litt snekkerarbeid og litt elektrikerarbeid og sånt jeg ikke kan. Hotel Cæsar fylte jo 16 år nå forrige uke. Så de har ganske mye erfaring med hvordan man kan jobbe fort. Det er jo ganske plankekjøring, de her gode rutiner og sånn. Og med at du har tre kameraer
så får du filmet en scene, og at alle dekkene på en måte er klargjorte, så kan man filme utrolig fort da. At man bare slenger skuespilleren inn i kostyme og sminke, sender inn i en dekk, og så filmer du en scene på kanskje en halvtime. Og det gjør at du, selvfølgelig kvaliteten blir, som man vet, ikke så veldig høy. Men jeg tror ikke det finnes noe raskere måte å jobbe på enn det man gjør her. Vi produserer en episode hver dag, som er 20 minutter med drama. Og ja, på en spillefilm så har du kanskje 3 måneder på 90 minutter med drama. Så du filmer en utrolig høy hastighet da. Og det skinner jo gjennom på alle nivåer. Og det er sikkert ingen som føler at de har nok tid til å gjøre det så bra som de ønsker. Men ja, så er, man jobber i et ganske høyt tempo da. Man er vant til å ta litt snarveier, og man lærer seg å prioritere de viktigste tingene og få jobben gjort så fort som mulig. Det blir jo litt som en folkehøyskole her, fordi man er på jobb med de samme folka hver dag, og man går rundt i de samme gangene og spiser med de hver dag. Så man blir jo veldig, og man kanskje stresser litt sammen og blir kjeftet litt på hverandre. Du gjør veldig mye sammen, så du blir ganske fort tett da. Så man blir jo faktisk veldig gode venner med de man jobber med. Så det er veldig hyggelig. Og det gjør jo at man holder ut, for det er jo lange dager og slitsomme dager. Så da hjelper det at du liker folk rundt deg da. Jeg fikk faktisk oppsigelsen min rett før dere kom. Fordi i februar så skal de ta 6 måneders pause. Og da skal det kanskje fortsette eller ikke. Så det er litt usikkert med fremtiden her. Men det blir i hvert fall et halvt års pause i februar, så da må jeg finne på noe annet. Men da blir det vel noen frilans fotojobber. Det er jo mye reality-jobber og sånne ting. Og så, ja, men jeg er litt usikker på hva som kommer til å skje. Men det blir i hvert fall film og TV. Det er like best.